får du det til? Både ja og nei. Han bare putter litt ut her. Test, test, test. 1-2, 1-2. Ja, da er vi live her fra den første semifinalen med damene i Norgesmesterskapet. Og det vi ser nå akkurat startet er Melanie Moore i rosa mot 12 ganger Norgesmester Lotte Eriksen i gul og svart. Så de er akkurat i gang. Det går jo som sagt til 11 poeng i hvert set. Og nå leder Lotte 2-1.
Vi sender jo live nå fra Rapida Sportsenter I Bodø, hvor hele NM har vært spilt. Lotte leder nå 3-1. Der ble det en lett situasjon. Det betyr at Lotte ikke kom seg godt nok unna. Melanie var på vei til ballen. Og da blir det lett da. Nå fikk vi også en stroke-situasjon. Det da enten lett eller stroke. Og hvis de stopper opp, eller no lett da. Men akkurat den situasjonen der var Lotte klar med racketen. Og Melanie sto i veien. Og da det poeng til Lotte. Høyt nivå på damene i NM. Lotte spiller jo internasjonalt. Bor i Australia og spiller hver dag og trener hardt. Nå leder Lotte 5-1. Dommeren passer på at den hver tid hva scoren og hvilken side spillerne skal serve fra. For at de skal... Når de begynner å skal spille, eller vinner serven, så får de velge hvilken side de skal begynne på. Og etter det så må de ta annen hver side etter det. Det ikke så mye regler I squash. Den hovedregelen på serv at man må over det vi kaller servelinja, som den... midtste linja midt på veggen. Vi kan se nå når Lotte server, så ser vi at hun skal ha ballen over den midtste linja på veggen. Der så den gikk over der. Etter det så det bare å treffe over der hvor du ser Nordland Betong og ASAC-logoen. Det det vi kaller tinn. Treffer du der nede, så den da ut. Eller så må den bare I frontveggen og ikke sprette mer enn en gang da. Det ganske greit med Lotte her. Hun leder nå 8-2. Det et ganske solid forsprang. Der ble det 9-2. Vi går som sagt til 11 poeng. Kommer begge to til 10, så det vi kaller tiebreak. Og da må man vinne med 2 poeng. Da. Så spiller man helt til man ferdig. Ikke noe maks. Der ble det da en stroke til Melanie. Jeg litt usikker på den selv, for jeg mener at det der var noe vi kalte en vending. Det betyr at Melanie først sto en vei, og så ventet hun seg, og sto den andre veien for å da ta ballen. Og da egentlig reglene at det alltid en lett. Da. Men dommeren dømmer, og det ikke lett I alle situasjoner. Det mulig jeg tok feil også. Dere får spole tilbake og se, og bedømme selv. Nå det gameball. Vinner Lotte en til nå, så vinner hun dette setet, og det da best av 5 set. Så får vi se, der vant Lotte første setet. Da det 11-4. Nå det 90 sekunder pause, så det på igjen I set nummer 2. Det jo som sagt live fra NM I squash. Dette det største arrangementet innen NM, og vi spiller nå på Rapida Sportsenter, som det nyeste squash-senteret I Norge, og det eneste I Norge med 5 baner I glass, sånn som vi har her. Dette har blitt kommentert av flere av spilleren til å være på absolutt nivå med de toppsenterne I Europa. Det veldig gøy da. Det jo de siste 10 årene så har jo NM I all hovedsak vært I Oslo. Det har vært ett år I Hafrsfjord I Stavanger I 2010. Bortsett fra det så tror jeg at alt har vært I Oslo, eller Oslo-området da. Så det veldig fint å få det til Nord-Norge. Det har aldri vært nord for Trondheim før, så det gøy å ha det her. Nå vi da igjen klart med set nummer 2, og det 0-0. Lotte begynner å serve fordi hun vant forrige set.
Melanie spiller veldig sterkt. Holde trutt med Lotte, det er tungt. Der så vi at Melanie gjorde et lite triks. Så hun latet som hun skulle gjøre noe, og så slo hun et anslag, og da ble Lotte litt satt ut og fikk ikke begynt å løpe til den ballen før den var død. Nå er det 1-1 i set 2 i første semifinalen damer til NM. Der tok Lotte ballen likevel, selv om hun kanskje kunne fått en sjokk. Det kaller vi fair play, det er bra. Vant uansett da. Da er det 3-1 i andre set i semifinalen 2017 NM. Oi, der gikk ballen altså ned. Der var den under den nederste røde streken, og det betyr da at den er ut. Da vinner motstanderen den ballen. Til å dømme denne kampen så har vi Lars-Erik, som er fra Oslo Squashklubb og leder i turneringskomiteen. Det er han som også overdommer på dette NM. Og det er naturlig at han dømmer både semifinale og finale. Han har spilt i mange år og en veldig god squashspiller i tillegg til å være veldig stødig på reglene og god på dømme. Nå er vi da kommet til 6-2 i denne første semifinalen for damene i NM. Vi ser at spillerne flytter godt på seg. Hvis vi prøver å følge med litt, så er det om å gjøre å holde det vi kaller T-en i squash, som er da det som ser som en rød T midt på banen. Og av noen så blir det karakterisert som en liten dans, hvor det er om å gjøre å komme tilbake til T-en til hver tid, og så prøve å få den andre spilleren sånn at hun ikke klarer å komme tilbake til T-en da, sånn at du såpass raskt slår ballen tilbake. Så squash er det veldig vanlig med å prøve å ta mye på volley, for da blir det vanskelig for motspilleren å komme seg raskt i gang igjen da. Her ser du at de flinke til å få den bak i banen, komme seg raskt i T-en, og så da er man klar til et nytt et nytt angrep. Nei, Melanie det veldig, veldig godt. Har da 6-7, ligger under med 1 poeng mot 12 ganger Norgesmester Lotte Eriksen. Som er da en fulltid squashspiller. Da er det 8-6 i set 2. Vi spiller som sagt best av 5. Så det er det andre setet. Den gikk ut. Det er over. Det er også poeng til Lotte igjen da. Squash dreier så mye om å gjøre minst mulig feil. Det der var en boast. Det betyr at man skyter via sideveggen og så frontveggen. Kan være et fint defensivt slag hvis man kommer langt bak på banen. For å redde seg inn når det er vanskelig å skyte en lengde. Kan også være et angrepsslag, sånn som Melanie brukte det der da. Kan være fint for man setter motspilleren litt ut hvis de tror at det kommer en lengde. Så gjør det seg klar til det. Prøver på en boast på nytt, og det gikk ikke. Det er litt vanskeligere å bedømme og få den riktig i veggen, så da kan man gjøre det vi kaller en on-first error da. Så må man selv gjøre en feil. Nå er det da 2-0 til Lotte i set her i squash NM i første semifinalen for damer.
Vi kjører nå kontinuerlig alle semifinalene. Så først er det damesemifinale nummer 1, og så kjører vi den andre semifinalen for damer rett etterpå. Og etter der så går begge herresemifinalen også, hvor det har vært en spennende vei til semifinalen for de fire potensielle finalistene. Så det kommer vi mer tilbake til senere. De har jo som sagt 90 sekunder pause mellom hvert sett. Dette er ganske, har vært ganske raske sett så langt. Det er ikke uvanlig at kamper i semifinalen så høyt oppe kan vare opp til en time. Det er, har til nå gått rimelig radig. Så jeg tror vi har spilt i kanskje 15 minutter så langt. Og det, det er ganske fort på to sett. Vi får se nå. Nå er det leder Lotte 2-0 i game, og det betyr at hvis hun vinner det her, så vinner hun denne semifinalen. Nå er vi i gang igjen. Her ser vi litt på lengdene at målet med en god lengde er å prøve å holde den langs veggen, men ikke treffe sideveggen. For da, da kommer den ut og blir mye lettere for, for motspilleren å ta ballen. Her spiller de sterkt, altså. De beveger seg veldig bra. Da Melanie leste den med en gang og var rett på volleyen med en gang. Lotte, som en veldig erfaren spiller, kommer seg raskt inn da. I motsetning til mange andre spillere så, så er det ikke uvanlig at scorespillere kan være ja, både 30 og 35 år gammel og likevel være på absolutt toppnivå. Og i squash er det som sagt ganske viktig med erfaring, at man har vært gjennom mange, mange situasjoner og kan lese spillet godt. Da. Og begge disse spillerne har mye erfaring, selv om ingen av de er gamle, absolutt. De er gode, gode spillere begge to. Det må man være for å komme til semifinalen i NM. Det er... planla Lotte et godt angrep, fikk Melanie bak på banen, og når hun var bak på banen så la hun rett etterpå front på banen, og det gjorde at hun ikke klarte å nå den. Akkurat det samme der. Det dreier seg om å legge en plan og gjennomføre den. Sjakk har jo blitt kommentert av mange som... Squash har blitt kommentert av mange som å være sjakk i 100 km i timen. Og det betyr at man må planlegge spillet. Man kan ikke bare gå inn og slå hvor som helst. Man må se hvor motspilleren er, tenke ut et angrep og så prøve å få gjennomført det. Selvsagt er det om å gjøre for motspilleren og kontre det og prøve sitt eget angrep. Da. Nå er det 9-0 i dette tredje setet da, og vinner Lotte dette her, så blir hun da videre til finalen. Melanie fikk nå et poeng, det er 1-9. De er flinke til å spille ballen mye bak på banen. Mange spillere velger å ikke angripe hvis de er presset bak på banen, og det er det mange som satser på. Nå vant Lotte. 3-0 i set. Vi spilte i ja, kanskje totalt 20 minutter. Det regnes som et relativt raskt set. Veldig bra spilt av begge to. Da er det en liten pause, så setter vi i gang med den andre damesemifinalen. Beklager det.